Hei alle sammen, og hjertelig velkommen også i dag til å lytte til en ny andakt i serien 366 dager om Jesus i Gamle Testamentet. Vi er kommet fram til dag 358, og leser dagens andaktsord fra Zakaria kapittel 11 og vers 13. Men Herren sa til meg, kast den inn i skattkammeret, den kostelige summen jeg er verdt for dem. Og jeg tok de 30 sølvstykkene og kastet dem inn i Herrens hus i skattkammeret. Tittelen på dagens andakt er «De 30 sølvstykkene». Alt som skjedde rundt Jesu død og oppstandelse var jo ydmykende for ham. Til og med prisen han ble verdsatt til da Judas forrådte han, den føyer seg inn i rekken av ydmykende hendelser. Da Judas oppsøkte overprestene og forhandlet fram en avtale for hvordan han kunne utlevere Jesus til dem, så ble de enige om å gi ham 30 sølvstykker. Denne summen, det var jo forbundet med en slavepris. I Moseloven så var det foreskrevet at dersom en hadde en okse som stanga ihjel en slave, så skulle eieren av oksen gi han 30 sjekel sølv til slavens herre. I dag så vet vi at fotballklubber de betaler jo milliardbeløp for enkelte spillere. Jesus ble solgt for en bitteliten månedslønn. Dette sier mye om den dype forakten som de hadde for han. De skulle jo bare ha visst at det var selveste Messias de forhandlet om. Men Judas, han fikk jo ingen glede av de pengene som han mottok. Da han så at Jesus hadde blitt dømt, så angret han og gikk med de 30 sølvstykkene tilbake til øverste presten og de eldste, så sa han, «Jeg synda da jeg forrådte en uskyldig og sendte ham i døden. Hva angår det oss, sa de. Det blir din sak.» Og så kastet han pengene inn i tempelet og forlot stedet. Og det tragiske er at han gikk bort og hengte seg. Overprestene, de tok sølvpengene, men så sa de, «Det er ikke tillatt å la de gå i tempelets kasse, for dette er blodpenger.» Og derfor så besluttet de å kjøpe pottebakerens åker for pengene og så bruke dette stedet til gravplass for fremmede. På grunn av omstendighetene rundt pengene så ble denne åkeren kalt for blodåkeren. Og alle som bodde i Jerusalem, de fikk vite om det, og åkeren hadde fortsatt dette navnet da Matteus skrev evangeliet sitt rundt 40 år etter at det skjedde. Den lå der, denne åkeren, som en påminnelse om den synden som ble begått mot Guds utvalgte Messias. Jesu blod kom sannelig over det jødiske folket og deres barn, sånn som de selv tok innover seg da de sto foran Pilatus. Samtidig som blodåkeren var et minne om den avskyelige handlingen som ble utført mot Jesus, så ble den jo også en påminnelse om at Jesu blod skulle få betydning for fremmede. De som ikke var funnet verdige til å bli begraves blant Israels folk, de fikk en gravplass der på blodåkeren. Det er som om Gud ville minne om at gjennom Jesu død så skulle alle utstøtte og fremmede få en mulighet til å bli en del av Guds folk og få del i de samme løftene som dem. Alt dette skjedde jo på grunn av Jesu blod, sånn som Paulus også skrev senere i Efeserne 2. Dere som en gang var hedninger av fødsel, ble kalt uomskårne av dem som kalles omskårne. De som er omskåret på kroppen av menneskehånd. Husk at dere en gang var uten Kristus, utestengt fra borgerretten i Israel, uten del i pakten og løftene, ja, uten håp og uten Gud i verden. Men nå, i Kristus Jesus, er dere som er langt borte kommet nær på grunn av Kristi blod. Og gjennom ham har både vi og dere adgang til Far i en ånd. Derfor er dere ikke lenger fremmede utlendinger. Nei, dere er de helliges medborgere og Guds familie. Sånn skrives det om oss som tilhørte det som kalles hedningefolkene. Ordet som brukes for fremmed på gresk,
Det er beslektet med det latinske hostis, som både oversettes med fremmed og fiende. Og det sier litt om den tanken som dominerte i antikkens kulturer. De fremmede, de blir ofte sett på som fiender. Men Jesus, han snudde opp ned på denne tankegangen, da han gjennom sin død brakte tilgivelse og fred inn blant menneskene. Synden hadde jo gjort alle menneskene til Guds fiender. Men Jesus gjenoppretta det brutte forholdet ved å rette ut en forsonende hånd. For mens vi ennå var Guds fiender, skriver Paulus, ble vi forsonet ved hans sønns død. Ble vi forsonet med ham ved hans sønns død. Når vi nå er forsonet, hvor mye mer skal vi ikke da bli frelst ved hans liv? Det kom jammen mye velsignelse ut av de 30 forbannede sølvstykkene. Det overprestene tenkte til noe ondt, det vendte Gud til noe godt for oss. Herre, vi takker deg, og vi priser deg. Takk for at du var villig til å bli fornedret. Takk for at du var villig til å til og med gå inn i en status som slave, at ikke du ble verdsatt høyere. Jesus, vi priser deg for at skriften ble oppfylt den dagen på alle måter. Også dette som sto i Gamle Testamentet om de 30 sølvstykkene, det ble oppfylt på ditt liv. Og vi takker deg, Jesus, for at du var villig sånn sett til å bli solgt, utlevert for vår skyld. Det priser vi deg for alltid, i Jesu Kristi navn. Amen.